Mer himmel på jord, sier kyrkja, den norske folkekyrkja. Mer himmel på fjord, sier vi òg når vi tenker på kystpilegrimsleia. I gammel tid så brukte man hest og kjerre og beina, eller apostlenes hester som de også heter, iallfall her i kirken. Og da hadde vi jo, var vi nødt til å planlegge, vi måtte vite hvor vi skulle, og det tok lang tid. Og det var ikke noe som kunne gå unna på en fei. Jeg tror jo at de som går pilegrim, er kulturinteresserte mennesker som også ønsker å oppleve kultur og det miljøet vi har her på Bryggen. Så jeg tror på en måte at de får en variert og god opplevelse når de kommer hit. Og dermed så er det et rett sted å ha det. Så vi håper og tror at et sånt pilegrimsrente skal være viktig for oss. Og dermed så er vi veldig glad for å ha dere her sammen med oss. Så vi vil på vegne av stiftelsen få ønske dere hjertelig velkommen. Ja, da står vi på Bryggen i Bergen, og her har vi hatt en spennende stund med åpning av besøkssenter, også for pilegrimene. Og vi har med oss Odny Miljeteig, du er leder i styringsgruppa for Bergen regionale pilegrimsenter. Hva har skjedd i dag? Ja, så du sier altså, vi har jo åpna besøkssenteret som vi har i lag med stiftelsen Bryggen, her på Bryggen, midt inne på Bryggen. Og vi har gått i prosesjon fra Mariakirken, som skal være åpen for pilegrimer i hele sommer. De som besøker visningssenteret her, hva får de av informasjon og tilbud? De får, for det første så får de informasjon om Bryggen, men for det andre så får de informasjon om pilegrimssatsingen, om det regionale pilegrimssenteret med alle dets nøkkelsteder. De får et stempel i passet. De som er på vandring, folk som ikke har hørt om pilegrimssatsingen, de får vite masse om det. Og så kan de få vite mer om hvor de kan overnatte i Bergen, og distriktene, hvor de kan spise, hvor de kan komme seg videre til de andre stedene. Kystpilegrimsleia har gjennom samarbeid med Riksantikvaren, fylkeskommuner og kommuner, Den norske kirke og Nasjonalt pilegrimsenter valgt å etablere mange sånne nøkkelsteder, der pilegrimene kan oppleve steder med stor historisk og kulturell verdi, og få pilegrimspasset sitt stemplet. De regionale pilegrimssentrene vil bli viktige for koordinering og utvikling av aktiviteter, pilegrimsturisme, næringsvirksomhet, merking, skilting, frivillig engasjement, overnatting og matservering osv. i sitt område. Det nye publikumsmottaket blir viktig for å gjøre pilegrimssenteret synlig for både innbyggere og tilreisende, ikke minst de som er på pilegrimsferd sjøl. For å støtte opp under satsingen i et krevende koronaår, så vil jeg òg meddele at byrådet har valgt å bevilge et ekstraordinært tilskudd til Bergen kirkelige fellesråd, sånn at Mariakirken ikke ender opp med å være stengt gjennom feriemånedene i år. Det at vi allerede nå er her, det er raskere enn jeg tror de fleste av oss vågde å håpe på, og det er vi veldig glad for. Og at vi da får se hva vi får ut av dette her, det er jo da bare begynnelsen i dag, og det er en spennende reise videre. Og rett og slett etablere Bergen og landsdelen vår så et pilegrimsmål av rang, sånn som det en gang var, Odny. I alle de tiårene hvor det er drevet organisert destinasjonsmarkedsføring på Vestlandet, så har naturen vært det store trumfkortet til reiselivet. Men så har det skjedd noe med de som reiser. Mange flere av de som reiser er ikke bare opptatt av natur. De er opptatt av kultur og historie. Og derfor har vi som jobber med organisert destinasjonsmarkedsføring i dag, sagt at historie og kultur skal bli et like stort trumfkort som natur. Jeg vil slå et lite slag nå òg for distriktene, for vi er jo selvsagt grådig glad i Bergen og Bryggen. Men det er utrolig flotte turmål som nå kommer rundt omkring i hele fylket vårt. Vi er da Mosterhamn på Bømlo. Og der skal det jo være 1000-årsjubileum nå og i 2024. Det er da Halsnøy på andre sida av fjorden inn i Kvinnherad. Det er Lysekloster, og det er da Kongshaugen ute på Seim.
ut mot Jon der på Radøy og Kongsgården på Lygra, begge da i Alver kommune. Og dette her ser vi på med kjempeentusiasme i Bergen og Hordaland Turlag. For der ute der har vi masse frivillige, lokallag, turgrupper, utrolig flinke og engasjerte folk, så vi helt sikre på at vi kan lage masse spennende aktivitet med. Skilte og vise rundt og formidle den glede det å være på tur, både i det visuelle og naturopplevelser, men også i den åndelige kjenslen ved å ta til seg historien om historien vår. Men kystpilgrimsleia starter jo i Egersund, sør i Rogaland, må ikke glemme det, og så går den til Nidaros. Og noen spør meg av og til, hvorfor skal vi reise kystpilgrimsleia nå i våre dager, i moderne tid? Skal dere leke middelalderpilgrimer, eller? Hva er dette for noe? Og da må jeg svare at det er i grunn vanskelig å kanskje sette ord på det, men hvis du reiser som kystpilgrim, så vil du når du har kommet fram skjønne hvorfor det var nødvendig, hvorfor det var viktig. For du gjør noe med oss å reise på denne måten. Og jeg skulle gjerne hatt dere med på alle de 26 nøkkelstedene, for hvert sted har sin unike historie, og til sammen så blir det jo en veldig innholdsrik reise. Hvordan er Vestland fylke interessert i og engasjert i utviklingen av kystpilgrimsleia? Kan du si litt om det? Vi har jo nå fått et forsterket mandat etter regionreformen som en regional utviklingsaktør. Og derfor så har jo vi gått inn med støtte for å bygge opp senteret her sammen med Bergen kommune. Og vi ser jo på dette som å støtte opprettinger som noe som andre kan overta og få mer kommersielt ut av, men det er klart det er også viktig for oss å markedsføre fylke, landsdelen, få folk til å møtes, få spennende ting til å skje. Så vi spiller jo på mange strenger, men oppsummert så er det gjerne folkehelse som kanskje også er litt underkommunisert fra vår side, for at skal kystpilgrimsleia bli en suksess, så må jeg jo komme pilgrimer, og det kan komme fra utlandet. Men vi er jo mange som bor her også, og da å ta turen inn i seg selv og bringe kroppen sin litt rundt om, ja, det har vi interesse til. Og dette blir jo en nyvinning og en nyskaping for Bergen, og vi er veldig spente på hvordan det blir da at vi har nå denne pandemien. Det kan jo på en måte slå begge veier, sant? For da at det der, ja, kanskje det gir mer plass til åpningen av pilgrimsenteret og med Mariakirken då, som kommer spesielt til å ta imot pilgrimer. Og nå har du vært med på åpning av pilgrimsenteret i Bergen. Hva slags rolle ser du for deg at det kan ha i reiselivspromoteringen av Bergen? Jeg tror at det er noe som passer veldig, veldig bra med både kommunen og reiselivet for øvrig sine langsiktige planer. Og det går på for eksempel dette med å tenke bærekraft, ikke bare i miljømessig forstand, men også for på en måte den sosiale delen av oss, altså sjel og folkehelse, og reise på en litt annen måte enn det vi kanskje er vant til. Det handler om å bruke litt mer tid der vi reiser, og kanskje bruke mer tid på selve reisen. At det også er noe som gir en opplevelse underveis. At ikke reiseliv bare er å farte så fort som mulig fra A til B, men at det også kan være en opplevelse underveis. For dette med moderne pilgrimsvandring er jo, kan du si, i Norge så er det jo å bryte nytt land, og i alle fall med kystpilgrimsleia. For ellers så går en liksom opp dalene og til ifra Osloområdet og til Nidaros. Men nå kommer den nye gamle fjorden tidligere, og havet batt jo i sammen, sant? Det moderne menneskets tid, så er havet noe som skjeler. Men i pilgrimstansjen så bitter havet også i sammen. Stella splenden sin monte, ut solis radium, miraculis serra. Exaudi populum,
convocorum tuniversi gaudentes populi.